Miss Universe. From the town of Hell in Norway, please welcome the reigning Miss Universe, Hona Groot. Det var kjempedeilig å komme hjem, altså. Du går deg en tur i gata, så treffer du kjente folk, og bor jo på Mæla, det er jo helt ute på landet, så jeg bor jo nesten i skogen, da. Og det er kjempedeilig, altså. Virkelig godt å treffe venner igjen, og... 20 år gamle Mona Groot, helt til 17. mai i år, verdens vakreste kvinne. Nå kan jeg slappe av hjemme i Stjørdal i Nord-Trøndelag. Etter et drøyt år som Miss Universe, kan Mona igjen spasere sammen med venninnene i gata. Fullt så rolig var det ikke da Mona kom hjem for første gang etter at hun var kåret til Miss Universe. Familie, venner, presse, ja, alle skulle ta imot Norges første internasjonale skjønnhetsdronning. Nord-Trøndelag stoppet opp. Til og med ordfører Alf Daniel Moen hadde tatt på seg finstasen og ordførerkjede. Det er veldig try på Stjørdal. Det er veldig stort over den måten du har klart å håndtere en sånn utfordring på. En utfordring som har fått over bare et øyeblikks opplevelse. Jeg har med en blomsterhotte. I tillegg så har jeg med meg også en gave her. Vær så god. Nå har Mona igjen tid til å ta det med ro sammen med familien, etter ett år som verdens vakreste. Året som Miss Universe har gitt 20-åringen større opplevelser enn de fleste. Flere reiser verden rundt, turné med Bob Hope og Brooke Shields, modelljobber og småroller i film og fjernsyn. Det er svært langt fra et hektisk liv som skjønnhetsdronning i Los Angeles i USA, til den idylliske lille bygda Mæla ved Trondheimsfjorden. Her kan Mona legge til sies aftenkjolene, smykkene og all stasen. Nå har hun anledning til å være ungjenta Mona igjen, som kan leke litt med hunden Ulv, eller bare ta livet helt med ro. Mona? Åh, herregud! Hva er det så med deg? Hvordan er det med deg? Bra, bra. Men der, bare bra. Kommer. Ja. I løpet av året som har gått har Mona vært hjemme 4 ganger. Ikke de beste forutsetningene for å pleie gammelt vennskap. Men har Mona forandret seg? Er det Mona eller skjønnhetsdronningen som har kommet hjem? Nei, det er Mona Groot selv i egen person. Den samme som alltid har vært. Klart å forandre seg litt av det har av, men etter de omgivelsene hun har vært i, og sånn, så kan ikke vi vente noe annet, men forandret seg på en fin måte. Jeg kunne si at ser på at hun har fått en del erfaringer, ikke her, eller sånn da, men absolutt den samme. Jeg kan si både til venner og mer, og jeg vet ikke, hun tar noe med meg på samme måte. Jeg synes det er kjempefint, altså. Heller at jeg kjente dere. Historia om Mona, trønderjenta som ble verdens vakreste kvinne i ett år, er en moderne utgave av eventyret om Askepott. 19 år gammel reiste Mona ut i den store verden. Med seg i kofferten hadde han kjole som slett ikke var hentet i de store motehusene i Paris. Der de andre skjønnhetene bar kostbare kreasjoner, stilte Mona i hjemmesydd kjole. En kjole som ble ferdig natta før hun dro til USA. Hjemme på kjøkkenet til Elisabeth Høylo Johansen, en venninne til Monas mor. Mona Groot! Første steg på veien til titelen som Miss Universe var da Mona ble kåret til Norges vakreste. Som Miss Norway, frøken Norge, kvalifiserte Mona seg til konkurransen om Miss Universe-titelen. Hun ble kåret i et gigantisk fjernsynsshow foran øynene på flere 100 millioner mennesker.
I'm about to reveal the name of our first runner-up and the new Miss Universe. Let me remind you of the importance of the first runner-up. If Miss Universe can't complete her reign for any reason, our first runner-up will become Miss Universe. This had to be the most single difficult job the judges had. Good luck to both of you. The first runner-up is Miss USA. Miss Universe is Miss Norway, Mona Grooth. Miss Norway, you are the Miss Universe 1990. You've won all the cash awards and the fabulous prizes worth nearly $250,000. And now, as your predecessor, Angela Bessery, reads the Miss Universe creed and our entire cast serenades you, the stage is yours for the traditional walk as the new Miss Universe. Det var så veldig mye, altså. Det var liksom, vi hadde koreografert inn da. En av dansekoreografene hadde liksom sagt til oss at vinneren skulle gjøre det og det, og vi under, når vi trente og sånn, så ropte vi aldri uten vinner da. Det gjorde vi aldri. Vi ropte ut sånn de 10 beste og sånn, bare sånn på for treningsskyld altså. Og vi brukte forskjellige jenter, og det var bare sånn de trekte om det altså. Men vi ropte aldri ut vinner på trening, det gjorde vi aldri. Og derfor så var det en av trenerne som alltid gjorde det. Og hun visste oss da hvordan vinneren skulle gå, og hvor hun skulle stå, og hvor jeg skulle vinke, og så, hvor jeg skulle se, og sånne ting, ikke sant? Det er jo litt viktig for kameraføring og sånn. Og det var vel helst det som slo meg, tror jeg. Jeg var opptatt av det. Alle de andre jentene kom jo med ganske sånn glamorøse kjoler, med glitter og stas, og mens jeg egentlig er veldig glad i ganske enkle ting, da. Veldig enkel av meg. Så jeg fikk en venninne av mamma, Elisabeth Helle Johansen, da, til å sy en kjole for meg. Jeg var og plukket ut stoff og fant en oppskrift, da, hjemmetegn. Og hun sydde den for meg og var veldig fornøyd med kjolen. Og det var mange som fortalte til meg når jeg var nede der, altså, før konkurransen, at de likte kjolen min godt fordi den var enkel og var litt annerledes enn andre. Hva gjør du når året ditt som Miss Universe er omme? Sånn som jeg har godt kunne tenkt meg å prøve modellyrket. Det har jeg tenkt meg å ha prøvd. Og hvis jeg får noe bra tilbud og sånn, så tror jeg at jeg kommer til å ta dem. Men jeg synes også det er viktig at du må ha en utdannelse å holde tilbake på. Hvor skal du ta den utdannelsen i tilfelle? Jeg rekner med at jeg blir på Stjørdal. Du rekner med at jeg blir på Stjørdal, altså. Jeg har ganske store røtter her, skjønner du. Ja. Det blir sånn fra Beverly Hills til Skattval videregående på helse- og sosialfag, kanskje? Skal ikke se bort ifra det, nei. Hvor ble det av planene om videregående skole, helse- og sosiallinja på Skattval videregående skole? Jeg har fortsatt veldig lyst til å jobbe med unger. Det har jeg fortsatt veldig lyst til. Men akkurat nå, mens jeg er så ung, og jeg har lyst til å jobbe som modell og skuespiller, så må jeg bare ta det nå, mens jeg har sjansen, da. Og heller ta en karriere med unger senere. Hvordan ser livet ut for Mona Grooth om 10 år? Jeg vet ikke, det blir spennende å se det. Mona Grooth, knapt nok ferdig med tenårene, har staket ut kursen. Hun tar sikte på en karriere som modell eller skuespiller. Og da går veien fra bygda ved Trondheimsfjorden. Tilbake til storbyen Los Angeles. Hun har bestemt seg for å være der det skjer, i selskap med dem som allerede har kommet seg opp og fram i film- og modellindustrien. Å være Miss Universe er en jobb for den sittende skjønnhetsdronning. Da skal hun sørge for at eierne bak selskapet tjener mest mulig penger. Den som vil ha Miss Universe til å kaste glans over et arrangement, må ut med masse penger. Og jobben består også i å sørge for at det offisielle portrettet av verdens vakreste blir sendt over hele verden.
Jeg har lært veldig mye. Jeg har reist over hele verden. Jeg har møtt veldig mye folk som kan hjelpe meg i fremtiden min med min karriere. Jeg har fått veldig mange nye venner. Og så har jeg prøvd veldig mye forskjellige ting. Jeg har prøvd å jobbe som modell, jeg har jobbet som skuespiller, jeg har jobbet med veldedighet, med unger. Jeg har vært talsmann for Miss Universe AS, pluss sponsorene deres. Og i det hele tatt så har jeg lært, jeg har gjort veldig mye forskjellige ting da. Hva har du gjort med Mona Grut fra Stjørdal som person? Jeg tror nok at jeg har vokst litt i året her, og muligens blitt litt voksnere da, forhåpentligvis. På hvilken måte? I og med at jeg har gjort så mye, jeg har gjort så innmari mye på så kort tid da. Så du må lære deg å takle den nye situasjonen hele tiden. Og da må du bare ta deg i flatta nå. I løpet av året som verdens ledende skjønnhetsdronning har Mona opptrådt i de fleste nasjonale fjernsynsshowene i USA. Og hun er kanskje mer kjent der borte enn her hjemme. Hun har kokt norsk laksesuppe sammen med Burt Wolf, USA's svar på Ingrid Espelid Hovig. I think we got it. It's perfect. It's just the way your mother made it. My grandmother. Your grandmother. But I thought your mother didn't cook. This is the way she would have made it. All right, I'm going to serve this thing. Are you guys ready? No. Og Mona har drevet Norges reklame i beste sendetid på amerikansk fjernsyn. Well, I would say you would have to go. And I would say it's a very beautiful country in Europe. It's not as big. It's neighbor to Sweden and Denmark and Finland and Russia. And I would say it's a lot of mountains, a lot of fjords. The water is very clean. We have the best fish in the world. I would say in the north of Norway, we have the midnight sun, where the sun is up all night. And it's just beautiful. You can never, you can't imagine till you see it. Jeg synes det har gått bra. Jeg synes virkelig det. Jeg synes pressen har vært såpass snill med meg også. At jeg synes ikke jeg har noe å klage på. Vi har jo sett bilder bedre enn jeg ventet. Bedre enn du fryktet, kanskje? Bedre enn jeg fryktet. Vi har jo sett bilder hjemme i et herværende ukeblad der Miss Mona Grut lå på fanget til en argentinsk storsjarmør. Hvordan reagerer du når du får se slikt? Nei, jeg blir jo litt sint da. Litt oppgitt over at sånne ting skal komme på trykk. For det er så unødvendig, liksom. Men oppå det så trenger en jo PR-en en får også. Ikke akkurat sånn, Pierre, da. Mona, hun har jo for det første et veldig godt ansikt, da. Hun har et ansikt med veldig rene, fine trekk. Og det er jo en forutsetning i første omgang at hun har et pent ansikt når man skal være fotomodell. Men det som er kanskje spesielt med Mona er jo at hun har en personlighet, en utstråling, som vises godt også på film. Du trenger ikke bare å være sammen med henne for å se at hun har et eller annet som kommer ut av henne, og det kan også feste seg på film. Man kan jobbe med Mona og få et uttrykk, jeg kan be om hva som helst, og hun vil gi det til meg med en gang der og da. Veldig lett å jobbe med. Og også for folk som ser på bildene, tror jeg de kan se at Mona har et glimt øye som veldig mange fotomodeller mangler, i alle fall modeller som prøver å komme opp, og vi har det som skal til for å gjøre det godt. Sånn, ja. Så rett i kamera. Nesten rett i kamera. Seriøs. Alvorlig. Litt der andre til venstre, men nesten. Sånn, ja. Fint. Litt oppmaket. Ordne håret på den siden der. Sånn, ja. Fint, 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 fint. Og så litt tilbake. Takk for det. Ja, nydelig, nydelig. Det har blitt kjempebilde. Det er nesten rett i kamera neste gang. Ja, nydelig. Flott. Der ja, der hadde vi den. Og så kommer vi med noe uttrykk her da, når vi kommer neste gang. Der ja.
Om Mona skal lykkes som modell eller filmstjerne avhenger av Mona selv. Hennes egen innsats avgjør om Mona skal få sitt eget hus sammen med de andre stjernene i Beverly Hills. Karrieren på egne bein startet for alvor da Mona satt krona på hodet til den nye Miss Universe i spillebyen Las Vegas på selveste 17. mai. Miss Universe hentet inn de virkelig store TV-stjernene for å lede showet. Lisa Gibbons og Angela Fisser, Miss Universe, året før Mona. Kåringa av Miss Universe er et virkelig stort fjernsynsshow. I år ble kåringa overført direkte til over 600 millioner fjernsynsseere. Hi, my name's Lisa Gibbons, and I'm the hostess of the Miss Universe pageant. I was on stage when Mona won her crown last year, and I can tell you, those of you back home don't know what a jewel you've got with that lady. It's very special. Fargesprakende sceneopptreden startet årets konkurranse som det gjør hvert eneste år, med ønske om en verden, Let There Be One World. Alle kandidatene skal vise seg fram så positivt som overhodet mulig. Alle må posere foran et panel av dommere, sammensatt av kjendiser fra film- og modellmiljøet. Og da er det om å gjøre å ta seg ut så bra som mulig. Dommerne setter karakterer for hvordan kandidatene ser ut i badedrakt. Her er ingenting overlatt til tilfeldighetene. Norges kandidat i år var Lene Maria Pedersen fra Andørja i Troms. Hun nådde ikke opp i de avsluttende rundene. Og som alle andre måtte Lene Maria posere både i badedrakt og i selvvalgt aftenkjole. Og der satsa mange på det enkle hvite etter at Mona Grut vant i fjor. Og hvordan skjønnhetene tar seg ut i badedrakt og aftenkjole, og ikke minst hvordan de beveger seg, blir nøye vurdert av dommerne. I think probably I am the right person to judge the girls. I also judge once in Romania, Miss Romania, and I am a judge in gymnastics, and I judge girls too, and I think this is an opportunity to judge Miss Universe. How much impression are you giving on the way they are walking? I'm thinking of your background as a gymnastic. Well, I probably I'm a little tough judging the girls, but they are all beautiful girls. They have different beauty from all over the world, and I give equal. For the beauty, equal how they work, and in the way that they talk, and for the personality. The interviews are very important because you need to know the person inside. You need to know that if she's good and good enough
to represent Miss Universe. If she is beautiful and if she has a great body, and if she is not able to collaborate and to talk with the people, this cannot be the ideal Miss Universe. That's why we have the interview to have the chance to know the people. Etter flere uker med prøver og intervju skal dommen felles. Hvem blir den nye Miss Universe? Konkurransen populær i USA, og det lang kø til og med for å skaffe seg billetter til generalprøven. Alle skal se Miss Universe-konkurransen, og til finalen i Las Vegas kom det tilskuere fra hele verden. Folk som hadde betalt store beløp for å se verdens vakreste unge kvinner på samme scene. Da Mona ble kåret til Miss Universe i Los Angeles i fjor, var hun alene. Men i år fikk mor Margit Grut oppleve det store showet. Flere tusen tilskuere samlet i én sal for å kåre den vakreste på selveste 17. mai. Ladies, please come forward now. We are about to reveal the name of the first runner-up and the new Miss Universe. Let me remind you of the importance of the first runner-up. If Miss Universe is unable to complete her reign for any reason, our first runner-up will become Miss Universe. Ladies, good luck to both of you. First runner-up is Miss Netherlands. Miss Universe is Mexico, Lupita Jones. Miss Universe 1990, og jeg har alltid tenkt på det som en fin ting som ingen andre har, synes jeg. Og det en ting du har i et år, og det en jobb, så, og har bestemt vært klar over at den ferdig nå, så jeg synes det går bra, jeg synes det fint, jeg blir ferdig. Et år er akkurat passe. Nå må du stå på og jobbe for å få samme oppmerksomheten som du har hatt. Ja, det er klart, og jeg tror nok jeg skal klare å nå det som jeg har som mål, selv om jeg ikke er Miss Universe. Og det er jo ikke noen negativ ting at du har vært Miss Universe heller når du er ute for å få deg en jobb i Los Angeles. Da. Men hva må til av Mona Grut for å lykkes som modell? Stå på vilje. Det er jo innmari hard konkurranse, og det er veldig mange søte jenter. Men jeg tror ikke det skal være så veldig mye problem når jeg først får jobbtillatelsen min. Jeg har allerede snakket med agenter som er veldig interessert og jobbe for meg. Og, så det er nok bare å velge den rette agenten og ha noen flinke til å jobbe for seg. Så skal det nok gå bra. Hvis jeg får seg en dyktig agent, og det går ut for at jeg skal ha store muligheter til å få, så vil agenten jobbe med kunder. Og det som skal til for å slå gjennom er jo da at det er en eller annen som sier hei og hå, her har vi en dyktig modell, hun vil jeg bruke. Det er klart at enten om det er en AD i et eller annet stort motormagasin, eller om det er et større firma innenfor kosmetikk eller hva som helst, som sier at hei, jeg har lyst til å bruke Mona, da det er jo det som skal til, at agenten har en dyktig agent som jobber for deg. Det hjelper ikke bare å ha talentene heller, men må ha noen som promoterer seg godt også. I think Mona can do anything she wants to do. Most of these girls have the innate talent. What they have to have is the willingness to sacrifice and the ability to take rejection and the tenacity just to go out there and keep plugging away because it's very competitive. There are gorgeous girls on every street corner in Los Angeles, and to make it out there, you have to really have the right mental positioning because she's got everything else. I 13 måneder som Miss Universe over for Mona Grut fra Stjørdal i Nord-Trøndelag. 20 år gammel og allerede med opplevelser de færreste får gjennom et helt liv. Nå må Mona stå på egne bein. En 20-årig trønder overlatt til seg selv og til egne avgjørelser. Hvor mye har du tjent på det året? Det spørsmålet har jeg fått en del gang, og jeg har aldri svart på det. Men jeg har fått såpass mye at jeg klarer meg god tid fremover, da. Uten å jobbe i det hele tatt, og målet er jo bare å spare de pengene og
og begynne å tjene nye penger som jeg kan spare igjen. Modell eller skuespiller, det er noe som interesserer meg, da. Noe som jeg synes er interessant, og jeg har lyst til å satse på det, for jeg liker å gjøre det.